Det lukter fjert i bilen. Ja, men du, det er fader ikke kødd, ass. Jeg må rense airconditionanlegget, så med en gang jeg kjører kald aircondition, så lukter det fis i bilen. Så jeg måtte si til sånne, det er faktisk airconditionen, ikke meg, ass. Det er jævla kult, da. Tenk da, push. Det er kutt ut av keep it safe, ja. Det er bare nasty, ass. Plutselig. Her kommer Andy Boy og peiser inn. Bruk kjav P-I-K-A-L-U-G-I-A på Fortnite og please unban my homeboy Pikalogia på Twitch. Nei, ass, jeg har ikke så jævla lyst til å unban han, ass, selv om du melder inn en 60-tier her, fordi han bare har sånne slibre kommentarer, så jeg bare tenker at det er nei, ass. Jeg tenker at da må det komme inn en litt større beløp enn en tier, ass. Men tusen takk for 10 spennende, Andy Boy, og takk for at du bryr deg, ass. Men akkurat han der synes jeg har vært litt sånn mye, litt sånn egentlig hele tiden på en måte. Så han banna jeg selv, ass. Jeg har fjerta.